Her er jo en farse på en måte, å drive oss og referere til Leonardos nattverd på en sånn måte. Det er jo litt grovt da, men for meg var det en skisse. Jeg har lyst til å hente inn et bilde av sammenhenger der Leonardos nattverd ble et slags basebilde. Det som skjedde der, det er jo blant annet at Jesus sier «Dette er mitt legeme, dette er min kropp, som gis til dere». Og da holdt frem brødet, bakt av korn fra åkeren, og samtidig så sier det om vinen, at dette er den nye pakten i mitt blod. Det er en pakt som på en måte stadfestes den kvelden. Og så kom jeg til å tenke på kornsirkelen i England, overalt i verden for den saks skyld, men det er noe så spesielt med England og Syd-England og kornsirkler. De har en lang tradisjon nå, der ekte kornsirkler blir til over natta, for ikke å si i løpet av sekunder. Og ingen kan egentlig forklare hva det er som egentlig skjer, hvordan det skjer og så videre. Men for meg er det der et signal i vår tid, som er et apropos til nattverden. Det kornet som gjestes fra himmelen. Og når jeg sier det, så er det i motsetning til de som snakker om ufoer og fremmede krefter som vi egentlig ikke forstår, men som vi synes er spennende og få litt føling med. Fordi at det som skjer med en kornsirkel, det er to ting som er veldig viktige. Og det ene er det at det lager et mønster, et slags, det er en brosje som legges ned, en sånn smykke som legges ned på jorda, i korn, der kornet, der enkelte aks eller enkelte strå, blir bedt om å legge seg ned, andre skal bli stående. Og hvordan systemet er på det der, det er et eventyr, men resultatet er så slående at du må spørre seg selv, er det der en viktig melding, og hvorfra? Og der er det at jeg synes det er de to tingene som skjer med en kornsirkel er viktig. For det er ikke bare mønstre, det er ikke bare det som kan ses fra lufta og gjenkjennes som geometri og lek og formlek. Men det er den beskjeden som gis til hvert enkelt strå hvor den skal falle, som gjør at det blir ikke bare et mønster, men det blir et spørsmål om individuell ordre til et strå. Og det som dannes etterpå, det er liggende, knelende strå, som da speiler himmelen på en helt annen måte. De speiler det glinsende, lysgult grått, imot kornet som står igjen, som er blitt av en mørkere farge og rufsete og i overflate og så videre. Men her blir det glatt overflate på de som legger seg ned. Og det forteller meg at det som gjøres for hvert enkelt strå, det forteller om hvordan himmelen forholder seg til oss enkeltvis. Vi er individ for himmelen.
Vi er individ, vi er skapt forskjellige, og vi skal ikke gjøre de samme tingene nødvendigvis. Og det er veldig viktig at vi er der vi skal være når vi skal være der. At vi er lydige når vi skal være lydige, for at mønstret skal bli ordnet. Vi ser ikke mønstret. Vi får det enkelte strået, det enkelte akse, får ikke se hvilket samspill det er med i. Men det er med i samspillet, og den lydigheten, den lydhørigheten som akse har, eller strået har, for ordren som gis, den gjør at resultatet blir så fantastisk. Og det der gjelder de ekte kornsirklene, som fra begynnelsen var sirkler. Nå er det jo blitt sånn masse fancy ting og så videre. Så jeg innbiller meg det at det er andre krefter som spiller med og for å sko seg på kunsten og lage skolens kornsirkler. Men de opprinnelige, de har den der fantastiske gleden over seg, som ligger i oss, kombinere det individuelle og det kollektive. Det er et veldig fint samspill av to helt forskjellige ting. Det er de polære størrelser som bringer sammen til ett uttrykk. Og det synes jeg er et fantastisk evangelium akkurat i vår tid. Vi må lære at vi er individ og ikke skal inn i noen slags skjema overfor himmelen. Samtidig bes vi om å holde sammen og være ett.